Du er 26 år. Du er full av hver dag, og du har ingen plan med livet ditt. Pappa, jeg har masse planer. Kødder du? En god plan ville vært at du fikk deg en utdannelse før du mister alt det håret ditt. Mathias! Ja. Er du gira? Ja, jeg er gira. Ja. Hun er så digg. Hun er kul, hun, altså. Hun er beste kjæresten jeg har. Kjærester, ja. Vi skal på jobbtur, da. Med hele gjengen, eller? Nei, det er bare jeg og Justein, faktisk. Nei, det er Frida, jo. Hun er på Tinder. Er Frida på Tinder? Hvor det slemme bursdagsbarnet? Her er party. Her er party. Knullet i barnevognen, det er jo helt sykt å gjøre!